Jo, folkens, Tuffeluffen er tilbake med et nytt lite matematikkurs. Denne gangen så handler det om geometri og koordinatsystemet først, da. Så vi har koordinatsystemet, sånn som man vanligvis fremstiller det, da. Det består da egentlig av to tallinjer som er satt sammen her. En som går vannrett, som kalles for x-aksen. En som går loddrett, og kalles for y-aksen. De kalles også for første akse og andre akse. Og du vil se at det er plassert verdier på din tallinje bortover her, sånn at du har 1, 2, 3, 4 opp til 8 der. Og den lille pilen her borte, den markerer at den tallinje eller aksen fortsetter utover mot høyre her. Så når vi går andre veien ut fra 0 her, så kommer vi på minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6 og så videre. Og også i den retningen fortsetter tallinja eller aksen i det uendelige bortover her. Y-aksen, den går da loddrett, og de verdiene som går oppover fra 0, de er da positive, 1, 2, 3 og så videre. Det går an å dele inn på andre måter og ha forskjellige tall på hver akse, men vi skal holde oss til det veldig enkle her nå først. Så hvis vi da går nedover langs y-aksen, så kommer vi til minusverdier. Så lenge bort fra 0 vi kommer, desto større minusverdier får vi. Så er det det at akkurat det punktet her, der de to aksene møtes, det har et bestemt navn. Det er origo. Og når vi skriver hvor origo ligger, så skriver vi det på denne måten. Origo er lik 0,0. Og det jeg har skrevet nå inn i parentesen her med komma mellom, det er to forskjellige tall. Og det her er da et tallpar. Koordinat, det betyr tallpar. Så når jeg skal skrive andre tallpar, som markerer plasseringen til andre punkter i koordinatsystemet, så skriver jeg alltid x-en først og y-en etterpå. Så hvis jeg tar det her punktet som ligger her, for eksempel, der de linjene der møtes, så vil, og kaller det da for A, så vil det punktet der, hvis jeg skriver koordinatene til det, så finner jeg ut at x er 4, og når jeg går innover her, så finner jeg at y er 2. Så a ligger da i 4,2. Jeg kan skrive et annet punkt, markere et annet punkt her, for eksempel der oppe, og kalle det for b. Og b vil da ha koordinat, eller tallparene, minus 2, som er x-verdien, og det andre koordinatet, det er 5, pluss 5. Kan markere et punkt C, som er på minus 4,2, nei, minus 4, minus 2, sånn. Og da må jeg først gå ut til minus 4, og så må jeg gå ned til minus 2, og det vil da være der. Se, sånn. Jeg kan markere et annet punkt, D, som ligger borti her, for eksempel der. Og det vil da ha koordinatene 6, minus 3. Det er en ting til å si om koordinatsystemet, og det er det at de områdene som ligger utenfor hver, i
hver sånn firkant rundt det her aksesystemet, de har hver sine navn. Og det her området kalles da for første kvadrant. Altså ikke første kvadrat, men første kvadrant. Og det her området kalles for andre kvadrant. Skriv bare KV der. Og det her området kalles da for tredje kvadrant. Og det siste området her kalles for fjerde kvadrant. Så punkter i koordinatsystemet, plasseringer i koordinatsystemet, har sitt bestemte tallpar som angis ved først x og så y. Så hvis jeg skal fortelle hvor en plass er hen, så skriver jeg det i form av et tallpar. Ellers må du kunne alt det andre som står her om koordinatsystem før du fortsetter med oppgaver som har med koordinatsystemet å gjøre. Ok.